God dag! I dag skal vi gå gjennom øving 1 med løsningsforslag. Vi starter med de individuelle oppgavene. Oppgave 1 handler om logiske utsagn og konnektiver. Og vi har antatt at vi har gitt to simple utsagn. Utsagn P, Bård er sterkere enn Per. Hvorvidt det er sant eller ikke, er ikke viktig akkurat her og nå. Nå skal vi uttrykke logikken. Q, Per er raskere enn Bård. Så vi har gitt to uttrykk, to simple utsagn, P og Q. Oppgave A er at vi skal oversette noen setninger til matematikk. Og det betyr at vi skal bruke de logiske konnektivene og, eller, ikke, eller hvis så, samt de to utsagnene P og Q. Oppgave I. Per er ikke raskere enn Bård. Legg merke til at vi hadde et utsagn som het at Per er raskere enn Bård. Det kalte vi P, utsagn P. Når det da står ikke i setninga, må vi sette ikke-tegnet foran P. Og ikke-tegnet ser sånn ut, og P. Da har vi oversatt første setning. Nummer 2. Bård er sterkere enn Per, og Per er ikke raskere enn Bård. Ja, Bård er sterkere enn Per. Bård er sterkere enn Per, det var utsagn P. Og Per er raskere enn Bård, det var utsagn Q. Men det står ikke i setninga Per er ikke raskere enn Bård, og da må vi ta ikke Q. Så legg merke til at vi har et konnektiv her, og. Da må vi huske og-tegnet. Først P, for Bård er sterkere enn Per, og det ser sånn ut. Men så var det ikke Q. Nummer 3. Bård er ikke sterkere enn Per, eller Per er raskere enn Bård. Og legg merke til, her er konnektiv, og her er konnektiv. Så først må vi negere utsagn P, det er sånn her, P. Og så må vi vite eller konnektivet, og den ser sånn ut, omvendt form i forhold til og. Og Per er raskere enn Bård, det er Q-utsagnet. Og da er det nummer 4. Hvis Bård er sterkere enn Per, så er Per raskere enn Bård. Og igjen så må vi identifisere konnektivet. Hvis så. Så vi starter med utsagn P. Hvis P så, og det var uttrykt ved det konnektivet en pil, så må utsagn Q være sant. Nemlig Per er raskere enn Bård. Og der har vi løsninga på oppgave 1a. Oppgave 1b skal vi gjøre det motsatte. Nemlig, vi har fått oppgitt et matematisk uttrykk ved hjelp av konnektivene og utsagnene P og Q. Og nå skal vi oversette til ord, etter beste evne, selvfølgelig. Legg merke til det at matematikken, den går ikke an å tolke på noen andre måter enn det som står her. Men når vi skal oversette med ord, så er det mange måter å uttrykke den samme setningen på. Det gjør for eksempel matematikk mer konkret, mer spesifikt enn et vanlig språk. I. Ikke Q, vi kjenner igjen den. Det var at Per er, og Q var jo sånn at Per er raskere enn Bård. Når vi har da ikke, så må vi da plassere ikke på rett plass. Ikke. Raskere enn
board. Nummer to. Der står det P og Q. Vi kjenner igjen og-konnektivet. Så hva var P? Jo, det var at board er raskere enn Per. Så må vi bruke rett konnektiv, og. Per, ja, board var vel sterkere. Sterkere, ja. Og Per er raskere enn Bård. Så da har vi oversatt og-konnektivet. Nummer tre. Da legger vi merke til eller-konnektivet. Så det er akkurat samme setning. Og da gjør vi en liten shortcut. Vi sier bare Bård er sterkere enn Per. Så skriver vi eller. Per er raskere enn Bård. Så det eneste vi gjør der, er å skifte og med eller. Men det er en viktig logisk forskjell, nemlig at og, da må begge utsagnene må være sanne hvis hele setningen skal være sann. Er det derimot eller, så er det nok at en av dem er sann for at hele setningen skal være sann. Da har vi kommet til nummer fire, og nå begynner det å bli litt mer sammensatt, så nå er det lurt å holde tunga rett i munnen. Det står ikke Q. Det står, vi starter med den pila, det betyr hvis så. En konsekvens av noe som medfører. A medfører B. Ikke Q. Hvis ikke Q, så P. Så vi kan skrive, hvis... Ikke Q, ja, hva det betyr? Jo, det er at Per er ikke raskere enn Bård. Hvis Per er ikke raskere enn Bård, så medfører det, og det kommer av pila, så medfører hva? Jo, P, som er da utsagnet om at Bård, så er Bård sterkere enn Per. Okay. Så det var den. Nummer fem. Her har vi et eller-symbol, og så har vi to ikke-symbol. Så vi har i prinsippet tre konnektiver, to ikke og en eller. Vi starter med eller-setninga, så sier vi at ikke Per eller ikke Per raskere enn Bård, eller ikke Bård raskere enn, sterkere enn Per. Så, la oss starte. Per er, og så må vi da sette ikke, på grunn av den, raskere enn Bård. Og så kommer elleren. Eller Bård er ikke sterkere enn Per. Da har vi løst de fem første. Nå kommer den siste. Vei. Og den siste der er ganske interessant. Den har et navn og er ekstremt viktig i bevisføring.
Dette her er en logisk sammenheng som kalles modus ponens. Ikke potens, men ponens. Modus. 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 Ponens. Og dere som sikkert dere husker jeg har sagt tidligere, alt som har et navn er viktig. Hvis dere ser nøye på denne her, så har vi altså to utsagn her som skal medføre utsagn Q. Først så har vi etablert en sammenheng mellom P og Q, at dersom P er sann, så er også Q sann. Det er den der. Hvis P er sann, så er Q sann. Men legg merke til at det er et visst foran der. Så det er hvis P er sann, så er Q sann. P kan jo være både sann og usann, ikke sant? Men hvis først P er sann, så må også Q være sann. Vel, legg merke til hva vi sier på neste her. Og så sier vi og P er sann. Så hvis vi har etablert at hvis P så Q, og så antar vi at P er sann, ja, da må Q være sann. Hør dere det? Og dette her er den loven som Sherlock Holmes følger til enhver tid. Han har først en åpenbar sammenheng mellom to, men mellom cause and effect, sant? Årsak og effekt. Og så konkluderer han med at årsaken er til stede, dermed så har du effekten. Så la oss prøve å si den her med godt norsk. Og vi må starte med den. Det er den ytterste visen. Så sier vi vis. Så må vi starte med hele det uttrykket der. Hvis hele det uttrykket der er sant, så må også Q være sant. Ja, i stedet for en parentes nå, så kan vi sette komma. Og nå har vi gått inn, og så ser vi på det første uttrykket her. Hvis Bård, ja, riktig. Legg merke til nå at den første der er den vissen her. Men når vi nå går inn i parentesen her, så får vi en ny viss. Hvis Bård er sterkere enn Per, så er Per raskere enn Bård. Da har vi sagt den setningen der, og så må vi ta og da. Og så etablerer vi det faktum at Bård er sterkere enn Per. Per, komma. Og de to kommaene der, de uttrykker hele den setningen her. Da kommer konklusjonen. Så må hva for noe? Jo, så må Q være sann. Og Q er sann, det betyr at Per være sterkere, nei, raskere blir det vel. Raskere enn Bård. En ganske sammensatt setning når vi prøver å uttrykke en helt etter den logiske oppbyggingen.
La oss prøve å uttrykke denne setningen her litt mer forståelig. Så kan vi si, hvis nå kan jeg bruke P da, som utsagn. Hvis P medfører Q og P er sann, så må Q være sann. Så hvis du har at P medfører Q, og at du har P-sann, så må Q være sann. Det er da modus ponens, kunsten å kunne dedusere og komme fram til drapsmannen. Siste oppgave rundt logikk handler om å gi gjennom en tolkning. Og tolkning betyr at vi gir utsagnene våre enten verdien sann eller usann. Og her har vi gitt at P er sann og Q er usann. Så skal vi avgjøre om hvert av disse utsagnene her er sann eller usann. Og da må vi vite når konnektivene er sann eller usann. Så I. Ikke Q. Så vi kan tenke at det betyr at siden Q er usann, så er den ikke usann. Og ikke usann, det betyr at du er sann. Så den setningen her er sann. Nummer to. P og Q må være sann. Og betyr at begge må være sanne dersom hele uttrykket skal være sant. Men her ser dere at vi har at P er sann, men Q er usann, så en av dem er usann, da er og også usann. Så den er usann. Her har vi samme uttrykket, men vi har byttet rekkefølgen. Var det en lov som snakket om dette her med å bytte rekkefølge? Er noen som husker den? Den kommutative lov. Og den kommutative lov er korrekt for og-konnektivet. Det vil si at hvis P og Q er sann, da er også Q og P sann. Så rekkefølgen har ikke noe å si. Så den her, men vi har jo at begge, en av dem er usann, så den er fremdeles da usann. Så 2 og 3 her er akkurat likt, vi har bare byttet rekkefølgen. Her derimot har vi eller-symbolet, så da har vi P eller Q, så er det nok at en av dem er sann. Så det er egentlig motsatt av og, ikke sant? Der vi krever at begge må være sann, og nå er det da nok at en av dem er sann. Og en av dem er sann, nemlig uttrykket, utsagnet P. Så den her blir sann. Nummer 5. Her har vi igjen bytter rekkefølgen, men det har ikke noe å si, for det er nok at en av dem er sann, for at uttrykket skal være sant. Så eller-konnektivet er også kommutativt. P er fremdeles sann, så den her er også sann. Den her er litt interessant. Når vi har to ikke, så er det sånn at ikke, da er tilbake til utgangspunktet. Det er det samme som, man kan nesten se på det som fortenksreglene. Minus minus blir pluss, ikke sant? Og ikke ikke, det betyr tilbake til utgangspunktet, sant? Så vi har ikke ikke, det blir Q tilbake igjen, og Q er usann, så uttrykket er usant.
Da var vi ferdig med oppgave 1. Nå kommer oppgave 2. La X representere alle mulige personer og definere følgende simple utsagn. Student X er da utsagnet person X er en student. Smart X er utsagnet person er smart. Og legg merke til at nå har vi en gruppe objekter som vi ønsker å si noe om enkeltindividet, et generelt individ, nemlig X-individet. Så vi er ikke spesifikke, og da er ikke konnektivene en god måte å uttrykke dette her på. Vi har ingen måte å si noe generelt om en eller annen person. Vi må være helt spesifikke, skal vi bruke konnektiver, sånn som Bård. Bård er en student. Det er et simpelt utsagn uten en variabel, uten en generell person. Det er en spesifikk person, og da kan vi bruke konnektivene. Her derimot må vi bruke kvantorer. For kvantorer sier noe om et generelt objekt i en helhet. Så vi har to utsagn. Kan jo tenke på det her som P og Q, men det er en X inni der for å representere en generell person. Uttrykk følgende utsagn på matematisk form. Og igjen da, så betyr det å bruke student X, smart X, kvantorene og konnektivene. Alle personer er studenter. Da må vi legge merke til kvantoren, alle. Så det betyr, vi begynner med den, og da er det det omvendte A-en, det er for alle. For alle X, for alle personer, så er student X sann. Så for alle personer, student X. Det er det samme som å si at alle personer er studenter. Nummer to. Det finnes en person som er student. Legg merke til at det er nesten motsatt setning. Først sa vi at alle personer er studenter. Nå sier vi at det finnes én. Minst én. Det er da dette omvendte E-symbolet, som står i prinsippet for eksisterer, eller finnes. Finnes en X som er student X. Da sier vi at det finnes en person som er student X. Her står det. Det finnes ingen studenter. Det finnes ingen studenter. Ingen, den er litt, sant? Den må vi oversette litt. Det finnes, det er kvantoren, det er vi enige om. Det eksisterer en eller annen person. Det er da, det finnes. Det finnes en person. Men hva er det med den personen? Han er ingen student, ikke sant? Da kan vi i prinsippet oversette ingen med ikke. Det finnes en person Det var feil. Lov å feile. Man skal ikke være redd for å feile. Da lærer man. Ingen problem. Nummer tre. Det finnes ingen studenter. Det ble sagt at ingen er en form for ikke. Så hvordan skal vi oversette denne setningen til en litt mer norsk-aktig setning som vi kan oversette til logikk? Dette her er jo problemet i logikk, at det er mange måter å uttrykke setningen på, og du må jo tolke denne setningen slik hen at du kan oversette den til den logiske formelen. Og det vi skal begynne med her er at vi skal si at for alle personer X,
Altså, for absolutt alle personer, så er han ikke en student. Ok. Så nå må vi ta ikke-tegnet foran, og så kan vi skrive student x. Hvis vi tenker gjennom nå, for alle personer x, så er det ikke en student x. Det er det samme som å si at det finnes ingen studenter. Det som er trikket her, som gjorde at jeg falt litt av her, er at det er to måter å uttrykke den setningen her på. Dette her er den ene måten. La oss se på den alternativet. Alternativ. Da kan vi også starte med at det finnes. Så hvis vi sier det eksisterer en x, så sier vi at han er en student. Enig? Er dere enige at det er den motsatte setningen av det som står her? Det finnes ingen studenter, er det motsatt av at det finnes én student? Og her har vi sagt det finnes én student. Men for å få det motsatte, så kan vi sette ikke foran hele setningen. Så vi kan sette ikke-en der også. Så ikke hele den setningen der er det samme som å si at det finnes ingen studenter. Fordi her skriver at det finnes en eller annen student, ikke. Og da vet vi at disse to logiske uttrykkene er ekvivalente. De er like. Nummer 4. Det finnes en person som ikke er student. Ja. Her er det mer klassisk. Det finnes en person X. Ja, som ikke er student. Da må vi sette ikke foran her. Student X. Så den er enkel. Mye enklere enn den forrige. For den her sto på en sånn form at det var lett å oversette den. Mens den her var ikke så enkel, for du hadde det ordet ingen der som du må tolke på en eller annen måte. Så kommer nummer 5. Alle studenter er smarte. Legg merke til at dette var første oppgave om smart. Ser dere det? De fire første oppgavene handler ikke om å være smart. Men her plutselig er alle studenter smarte. Ja, alle. Da kan vi si at for alle. For alle x. Ja. Legg merke til at her har vi en viss så-følge. Nemlig at hvis du er student, så er du smart. Og det er det som vi må innse her. At dette her er en følge av at det å være student er også det å være smart. Så vi kan si at hvis du er en student, student X, så er du også smart X. Så for alle personer, hvis du er en student, så er du smart. Det er det samme som å si at alle studenter er smarte. Legg merke til at vi har ikke sagt at alle personer er studenter. Vi har sagt at hvis du først er en student, så er du smart. Igjen så skal vi da gå den motsatte veien. Vi har oppgitt det logiske uttrykket, og vi skal uttrykke setninger med ord. Og her er det selvfølgelig mange måter å uttrykke en logisk setning med ord. Så her er det viktig å få fram essensen. EX, det betyr det finnes. Så da kan vi si det. Det finnes en person. Hva som står her? Student X og smart X. Så det finnes en person som både er student og som er smart.
Det kan vi i prinsippet fjerne ordet person, for det er alltid. Så kan vi heller si det at det finnes en student. Som er smart. Det finnes en student som er smart. Tom. Her ser dere at vi har for alle tegnet, så det er for alle personer. Hvis du er en student, så er du smart. Den har vi vært borti før. For alle personer, hvis du er en student, så er du smart. Det er det samme som å si at alle studenter er smarte. Smarte. Den siste er litt sammensatt, så den trenger litt større plass på. Men her er det om å gjøre av og til, så det er litt lurt å kikke på oppgaver før, for å se om noe ligner på hverandre. Ofte kan det være sånn, til og med på eksamen, så kan det ofte det å kunne bruke svaret du brukte i oppgaver før, til å løse neste oppgave enklere, er ofte et lurt tips. Av og til står det som et tips i oppgaver, og av og til så står det ikke som det. Da er jo meningen at du skal selvfølgelig se det. Og dette er matematikk, folkens, for matematikk det handler om å bygge murstein for murstein. Så når du først har etablert en faktum, så kan du bruke det faktumet til å uttrykke nye faktum. Og legg merke til her. Det som står her, er akkurat det samme som står her. Bare bort, omvendt da, at du er smart og er x. Så det, her husker vi da at alle studenter er smarte. Her står det omvendte. Her står det at alle smarte er studenter. Her står det. Alle som er smarte er studenter. Ok? Det er det alt som står her. Men legg merke til at det står en ikke foran der. Og da må vi hive på en ikke inn i den setningen her. Så alle som er smarte er studenter. Da må vi ta ikke alle som er smarte er studenter. Så ikke alle som er smarte er studenter. Så legg merke til at vi brukte det vi etablerte ovenfor her, vi hadde switchet om rekkefølgen, men det var en liten detalj. Nemlig at hvis du er smart, så er du en student. Og så putter vi på den ikke-en til slutt. Og det er akkurat sånn du må løse logiske utsagn som er sammensatt. Du må ta bit for bit, og så må du legge til den ekstra konnektive etter hvert som du går. Til slutt så skal vi vise deg at logikk er språket vi bruker for å formalisere matematikk. Det er det formelle språket for matematikk. Her har vi gitt deg følgende setning, et teorem, om uendelig store naturlige tall. For et hvert positivt reelt tall x finnes et naturlig tall n slik at det tallet er større enn x. Det vil med andre ord at hvis du gir meg et vilkårlig tall, 357.865,7, så kan jeg gi et helt tall som er større. Det er det setningen sier. Og den er jo åpenbart sann, men må faktisk bevises. Det skal ikke vi skal ikke bevise setningen, vi skal bare formalisere setningen i det logiske språket, matematikkens eget språk. For et hvert positivt reelt tall, for et hvert positivt reelt tall, det er det samme som å si at for alle tall.
Da kan vi begynne med det. For alle x er med i R, finnes et naturlig tall. Ok, finnes, den husker vi. Det eksisterer. Da blir det 1. Så legg merke til hvordan vi finner de vesentlige ordene i setninga, hvor vi gjenkjenner de logiske størrelsene, kvantorene, i dette tilfellet her. Men hva er det som finnes? Jo, det finnes en liten nn. Finnes et naturlig tall fra de naturlige tallene. Dette er da, den n der er da alle tall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, og så videre. Så kommer selve påstanden vår. Så her har vi bare foreløpig restriktert oss til elementer i mengder. Og så kommer selve setningen, nemlig at x er større enn n. Av og til så bruker vi parentes her for å si at dette her kommer setningen. Noen ganger så kan dere se et kolon der også. Oi! Men her ser dere den formaliserte matematiske setningen for det samme teoremet som er da skrevet i, på godt norsk. Mengdelære. Så nå går vi vekk fra logikk, og så går vi over til mengdelære. Men som dere skal se, så er logikk sentralt i mengdelære. Hvis ikke du har logikken ordentlig foran deg, så vil du også slite med mengdelære. Og det er derfor vi har tatt opp logikk. Logikk ser du ikke så mye utenfor mengder. Men når det gjelder mengder, så vil da logikk også dukke opp. Vi skal i denne oppgaven jobbe med konstruksjon av delmengder. Konstruksjon av delmengder av de vanlige tallmengdene n, z, q og r. Og da spør dere selv, hva er nå det for noe? Og disse størrelsene her har dere nødt til å lære dere. For de dukker opp overalt, og hvis dere ikke da vet hva det betyr, så mister dere viktig informasjon i matematikken. Så lær dere de fire størrelsene der. Hva er n? Jo, n er lik mengden av 1, 2, 3, 4, 5, og så videre. Alle positive heltall. Z, derimot, så er det nesten det samme som n, bare at vi tillater de negative tallene også. Minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, alle andre. Så dette er uendelige mengder, mengder med uendelig mange tall. Og da er det hensiktsmessig å ha et symbol for dem. N og Z, med sånn dobbel symbol. Q er hva for noe? Jo, det er alle brøker, og da skriver vi bare AB. A over B, teller over nevner. Slik at A er et heltall, og B er et heltall som kan både være negativt og positivt. Av og til kan man bytte rekkefølgen på de to der, det er ikke noe farlig. Og hva er R for noe? R er kanskje den aller viktigste. Jo, R er alle tall som dere kjenner til. Det er det vi kaller for tallinja. Så et eller annet punkt her, 1, 2, og alle tall imellom. Det er ganske mange da. 1,1, og så videre. Disse mengdene må dere kunne, for de dukker opp overalt i kurset. Det vi skal gjøre er å konstruere delmengder. Og på øvinga så var det faktisk en liten uheldig ting. Veldig mange ble forvirret av hva de skulle gjøre med de tre tallene der. Der står det 4, 5 og 6. Så står det, som mange trodde, konstruer delmengdene 4, 5 og 6.
Ja, det ga ikke mening når du leser punkt I her. Delmengden av alle av naturlige tall bestående av alle partall. Og så skjønte vi ikke hvorfor det stod 4, 5 og 6 der. Det ga ikke mening, og ja, det gir ikke mening. Så hva var problemet? Jo, dette her er fotnota. Det har ingenting med selve oppgaven å gjøre. Det er, fotnota er ikke helt ubetydelige informasjon rundt oppgaven. Her nede så har jeg tatt med noe i oppgaven, selve fotnotene. Og fotnotene, der står det gjerne tips. Så hvis vi ønsker å gi dere et tips, så står det i fotnota. Og ofte så er det sånn at hvis ikke du har lest fotnota, så er oppgaven vanskelig. Hvis du leser fotnota, så er kanskje oppgaven lett. Så, les fotnota. Og venn dere til å se gjenkjenne uttrykk for fotnote. Slik at dere ikke neste gang blir forvirret når dere tror at det er en del av oppgaven. Fotnote 4. Dere skal bruke formen A er lik alle element x i A restriktert til uttrykket p av x, hvor p av x er en logisk formel. 5. Et naturlig tall n er et partall dersom det finnes et heltall m, slik at 2 ganger m er lik tallet. Det betyr at hvis du gir meg et partall 20, så kan jeg alltid si at det er lik 2 ganger 10. Det finnes altså et tall 10 som kan gange med 2 for å få 20. Nummer 6. I en brøk AB kalles A telleren og B nevneren. Så det, var de tre fotnotene her som var til hjelp for å løse denne oppgaven her. Men den hadde ikke noe med selve oppgaven å gjøre. Det var om oppgaven. Ok. Så med det i boks, la oss prøve å løse oppgaven. Nummer 1. Delmengden av n bestående av alle partall. Og her er jo da meningen å bruke notasjon for konstruksjon av delmengder. Og det er en helt spesifikk notasjon som dere er nødt til å lære. Vi er helt klare over at det er litt gresk. Det tar tid å lære det, men det kommer opp igjen med jevne mellomrom. Og til slutt så skjønner dere dette her. Det er ikke eksamensrelevant per se, men det er viktig å kunne slik at du forstår den videre gangen i faget. Og en delmengde skriver vi sånn her. Først så kommer vi med et generelt element i den mengden vi ønsker å lage en delmengde fra. Og det er n. Så da må vi velge en eller annen liten n av de naturlige tallene. Så dette her, uttrykket her, sier at for alle lille n er med i mengden heltall. Beklager for det. Igjen, en telefon. Ok. Så for alle naturlige tall n, restrikter eller slik at. Og nå må vi komme til den restriksjonen som skal begrense mengden vår, som skal konstruere en delmengde. Og den restriksjonen er ofte en logisk setning, for en logisk setning er enten sann eller ikke sann. Dersom den er sann, så er det elementet med i mengden, og hvis den ikke er sann, så er elementet ikke med i mengden. Så vi må nå komme med en logisk setning som sier at n må være et partall. Og det sto her, da må det finnes, altså det eksisterer, en eller annen m, som også er et naturlig tall, slik at 2 ganger m er lik n. For hvis det finnes et sånt tall, så er n et partall. Så dette er restriksjonen. To.
Delmengden av n bestående av alle partall mindre enn 100. Ja, men har ikke vi nettopp løst noe som ligner litt? Det har vi. Så da kan vi jo bare skrive opp det ganske kjapt. Så, alle n med n, slik at et partall, da må det finnes en eller annen m med n, slik at 2m er lik n. Så kommer poenget. Mindre enn 100. Og det er det samme som og mindre enn 100. Det står ikke i setninga, men det er underforstått at det er en og der. Og hadde det tegnet. Så her kommer logikken inn. Og, hva for noe? Det tallet, n, må også være mindre enn 100. Så n må være mindre enn 100. Så, her ser dere at vi bygde oppgave, vi løste oppgave 2 fra oppgave 1. Vi brukte den infoen. Tre. Delmengden av Z bestående av alle negative heltall. Altså, Z var jo da både positive og negative, og nå ønsker vi å restriktere til kun de negative heltallene. Så da er det samme beskrivelsen om igjen hele tiden, men nå må vi nå tar vi og lager en delmengde fra en annen mengde, nemlig Z-mengden, ikke N-mengden. Og hva er kravet? Dette var litt stygt, så jeg skal gjøre det litt ordentlig. Så her er Z element i store Z. Så lille Z er et eller annet generelt tall. Det kravet vi har er at den skal være negativ. Altså den må være mindre enn 0. Så nå har vi restriktert alle heltall, både negative og positive, til kun de som er negative. Mengden av alle heltall slik at heltallet er negativt. Nummer 4. Delmengden av Q bestående av alle brøkere hvor telleren er et partall. Ok. La oss først si hvilken mengde vi ønsker å lage en delmengde av, nemlig Q. Og en brøk det var, kan skrives som A delt på B. Så alle A delt på B med i Q, slik at. Så alle brøkker, slik at. Hva er det som skal være et partall? Jo, telleren, og telleren er den A-en, den oppover siden. Slik at, og hva var det som, nå må vi igjen bruke det vi lærte i oppgave 1, nemlig å beskrive et partall. Slik at det eksisterer en M med N, slik at 2M er lik, hva for noe? Jo, telleren A. Da har vi sagt at A må være et partall. Nummer 5, selv om det står nummer 3 der. Delmengden av alle brøkker bestående av delmengden av Q bestående av alle brøkker mellom 0 og 1. Så alle brøkker er jo, kan jo være, en brøkk kan jo være uendelig stor. Men vi skal nå restriktere det til alle brøkker mellom 0 og 1. Så vi må starte likedan. Alle brøkkene AB. Slik at, det var dårlig, begynner å bli grisete her. Så element i Q, sånn. Så alle brøkker, hva skal kravet være? Jo, det skal være mellom 0 og 1, så den skal være større enn 0. Så AB skal være større enn 0, men skal være mindre enn 1. Skrives på den måten der. Kan også skrives som en og. Så dette kan alternativt skrives på følgende måte. Han må være større enn 0.
Så A delt på B må være større enn 0, ikke sant? Og AB må være mindre enn 1. Det var en ekvivalent måte å skrive det på. Begge er godkjent. Nå skal vi konstruere en løsningsmengde av Pythagoras ligning. Og da er det da som mengden av alle tupler, tre tupler, slik at ligningen av pluss B-an, A-an pluss B-an er lik C-an. Så dette her er jo den velkjente formelen for katet, katet og hypotenus. B der og C der. Da vet vi at sammenhengen når det er en rettvinklet trekant er at A-an pluss B-an er lik C-an. Så vi skal da beskrive en mengde. Og det er da igjen en delmengde. Nemlig en delmengde av alle tupler. De skrives gjerne sånn der, n i tredje. Siden hvert av dem skal være et naturlig tall. Slik at, hva for noe? Jo, slik at den ligningen er oppfylt. Så det er kravet. Så det er A-an pluss B-an er lik C-an. Sånn. Og der har du svaret. Så det handler om konstruksjon av delmengder. Det er viktig, slik at dere kjenner dette, denne notasjonen her. Da har vi kommet til snitt, union, differanse mellom intervaller. Så vi har oppgitt fire intervaller. Intervallet fra minus 1 til 3, intervallet fra 0 til 4, hvor 4 ikke er med, intervallet fra 2 og uendelig, og intervallet fra 0,9 til 1,1, hvor ingen av endepunktene er med i mengden. Vi skal nå finne disse mengdene her. Og her, for å løse denne oppgaven her, så er tallinja vår venn, og det er veldig lurt å tegne opp tallinja. I1, hva var I1 for noe? Jo, I1 var minus 3 til 3. Så tegner du opp den. Minus 3, nei, minus 1, svarte. Minus 1 til 3. Så nå har vi tegnet opp I. Hva var I2 for noe? 0 til 4. Så her er 0, og her er 4. Så den var med, den var med, den var ikke med, og den var med. Og når vi tar snitt, så må vi se hvor de to mengdene overlapper. Hvor overlapper de? Så den ene mengden er her, og den andre mengden er her. Og de overlapper akkurat her. Okay? Det er der de to mengdene overlapper. Så I1... Snitt I2 er like hva for noe? Jo, det er fra 0, men ikke med, 0 er ikke med, til 3. Og dette ser vi bare ved å se på tallinja. Så det er måten å løse oppgaven på. Bruk tallinja. Oppgave 2. Akkurat samme oppgave, men nå skal vi ta union i stedet for snittet. Minus 1, 3, 0, 4. Endepunktene på den første er med. Dette endepunktet er ikke med, dette er med. Og union betyr at vi skal samle alle punktene, både punktene fra det ene intervallet,
pluss alle punktene fra det andre intervallet. Så her ser vi at vi starter her. Alt her er med, alt her er med, alt her er med, alt her er med, helt til T4. I1, union I2, betyr med andre ord at vi skal ha med minus 1, og da inkluderer vi minus 1, siden vi har med det elementet, til og med 4. Og 4 er også med. Så igjen brukte vi tallinja til å løse problemet. Og så må vi være litt nøye med endepunktene, enten så er de med, eller så er de ikke med. Nummer 3. Vi tegner opp tallinja som før. 1 er fremdeles minus 1, 3. Hva er 4 for noe? 4 er 0,9 og 1,1. Så 0,9 og 1,1. De er egentlig ganske nær hverandre da. Ligger der. 0,9 og 1,1 ligger inni intervallet minus 1 til 3. Ligger rett rundt punktet 1, ikke sant? Og legg merke til at ingen av endepunktene her er med. Og hva er det vi skal gjøre? Jo, vi skal trekke differansen. Legg merke til at vi skal trekke den mengden her ifra den større mengden. Og det vi får da, er den delen som ikke berører I4. Så den biten her er med. Og den biten her er med. Men vi har trekt fra den biten her. Så vi får to intervaller. Så I1 minus I4 er lik det første intervallet, som er da minus 1, 0,9. Og legg merke til at nå må 0,9 være med, for vi har trekt ifra, og da er det alt som er på den siden her, og da er også 0,9 med, siden 0,9 ikke var med i det intervallet vi trakk ifra. Og så skal vi ta det med det intervallet der, og da må vi bruke union. Vi må legge til et nytt intervall. Så vi må skrive union. Og igjen så skal 1,1 være med. Siden vi fjerner alt til venstre for 1,1, unntatt 1,1. Så da må 1,1 være med i det som er igjen. Og 3. Så dette var ingen enkel oppgave. Så bruk litt tid på å fordøye den. Hvis ikke du forstår det, tegn opp tallinja og sørg for at du ser hvordan du sitter igjen med to deler når du trekker fra det, den mengden der. Fire. I2. Så hva var I2? I2 var 0 til 4, unntatt 4. Så det var fra 0 til 4, men 4 var ikke med. Okay. La oss se på I3. I3 var uendelig, men den startet fra 2. Så vi har 2 her, midt imellom, 2 der. Og den går hele veien her bortover. Det er den mengden. Og det vi skulle regne ut, det var snittet av dem, det som er sammenfallende. Så her ser du at den ene mengden stopper der, og den andre mengden går der. Vel, det som er sammenfallende er den biten her. Ikke sant? For den ene mengden starter ved 0 og slutter ved 4, og den andre mengden starter ved 2 og slutter i det uendelige. Så, I2... snitt I3 er lik 2, og 2 må være med, fordi at vi hadde med 2 også i 2. Til 4, men 4 er ikke med i... Sånn.
Så det var da 2 og 4. Legg merke til nå, før jeg fjerner den biten her. Så legg merke til at neste oppgave har akkurat samme uttrykk i seg, og så skal vi trekke fra i igjen. Så husk at vi har den her. Så la oss... Nå skal ikke vi fjerne alt. Så vi fant fra forrige oppgave denne. Nå skal vi bruke det faktum til å løse neste oppgave. V. Så vi tegner opp tallinja, men i stedet for å tegne opp den biten her, så tegner vi opp det vi regnet ut, nemlig at det er fra 2 til 4. Hvor 4 ikke er inkludert. Så nå har vi brukt det videre resultatet her, og så skal vi trekke fra i-en. Hvordan så i-en ut? I-en var minus 1 og 3. Så minus 1 er her, og 3 er her. Ikke sant? Når vi skal trekke fra, så betyr det at alt som er med i i-en skal vekk fra det intervallet der. Vel, det er jo den biten her. Og siden vi fjerner til og med 3, altså 3 fjernes også, så betyr det at vi får en intervall hvor 3 ikke er med på andre siden. Så svaret her blir i2 snitt i3 minus i1, hvor vi da, sånn, er da lik, starter fra 3, men vi har ikke med 3, for vi fjerner 3. Helt til 4, hvor 4 ikke er med. Ok. Da har vi kommet til siste oppgave for den individuelle delen. En partisjon av en mengde A er en trepartisjon av en mengde A er tre disjunktive mengder A1, A2 og A3, slik at unionen av dem er hele mengden. Det betyr typisk, så bare tegn opp mengden som en firkant, og så lager du tre deler i den firkanten, så har du en partisjon. Legg merke til at de kan ikke overlappe. Det er det som betyr ordet disjunkt. Disjunkt betyr at ingen elementer er det ene eller den andre. De har ingenting med hverandre å gjøre. Oppgave er, anta at vi har gitt mengden 1, 2, 3, 4, altså de 4 tallene. Finn alle mulige trepartisjoner av mengden A. Og her kunne man fort tro at det var veldig mange elementer, men det er det ikke. For hvis vi skal dele den mengden her inn i 3 deler, så må vi alltid ha en mengde med 2 elementer i. Hvis vi har en mengde med 3 elementer i, så får vi ikke en trepartisjon. La oss si at du har en mengde med 1, 2 og 3, da har du bare tallet 4 igjen. Da får du ikke laget en trepartisjon, for du skal ha 3 forskjellige delmengder. Så et idé her er å se på hvor mange ganger du kan samle 2 element her. Så vi starter med det. Så for eksempel. 1. For eksempel så begynner vi med at A1 er lik 1,2. For å få en trepartisjon nå, så må vi ha at de 2 andre mengdene er 3 og 4. Så A2 er lik 3. 3. Og A3 er lik 4. Legg merke til at hvis du switcher de to der nå, og kaller A2 som har 4 og A3 som har 3, så er det samme partisjon. Hva vi kaller mengdene er ikke så viktig. Det er hvordan mengdene ser ut som bestemmer partisjonen. Så dette var første partisjon. Andre partisjon. Ja, da må vi velge 2 andre punkter da. A1 er lik 1 og 3 for eksempel. Ok. Da får vi at A2 er lik 2 da for eksempel. Og A3 er lik 4. Ok. Neste partisjon. Da må vi velge et annet element som har 2 i seg. 1 og 4 for eksempel. Så A1 er lik 1,4.
Ja, da blir A2 kan jo da bli 2. Og A3 er lik 3. Ok? Så hele logikken her er jo det at de velger ut to elementer først. Da faller de andre på plass med en gang. 4. Nå har de tatt alle delmengdene hvor de har hatt 1 med på den første. Så nå kan de ta 2 og 3. Så A2 er lik 2,3. Da er A, det var A1, det er A2 der da. Kan være 1. Og A4, ja. Og 3 er lik 4. Neste. Partisjon 5. Det kan være 2 og 4 da. Da får vi 1, og så får vi 3. Så da har vi nesten tatt alle sammen. Da har vi bare én mengde igjen. Den siste. Som vi kan splitte dem, samle de to første elementene i. Nemlig 3 og 4. Da får vi 1, og så får vi 2. Og her har vi alle partisjonene. Det er 6 av dem. Da har vi kommet til gruppedelen. Nå skal jeg ta en pause. For nå er det kokt oppi her. Så da har vi gått gjennom den individuelle delen, så kommer det en ny video om gruppedelen om ikke alt for lenge. Snakkes.